Nei. Ok, One Punch Man, sesong 1, har både jeg og Kristoffer sett. Sesong 2 har nettopp begynt, men vi skal snakke om sesong 1. Og den er på 12 episoder. Og i dag skal Kristoffer få begynne å si, hva først, husker du dine? Ja, det er en god stund siden jeg har sett den nå, men den ligger på Netflix, enkel å nå for alle. Ellers så er det jo de vanlige anime-sidene hvor man kan søke opp One Punch Man, da. Så, ja. Lett tilgjengelig på Netflix, alle har muligheten for å se, så det er et superprogram som er å anbefale. Ja. Så det er i hvert fall for alle de som ikke har sett den, så ligger den der. Og ja, vi har som sagt begge sett den, og jeg synes det er en kul serie. Jeg likte One Punch Man, rett og slett. Og, veldig underholdende. Ja. Enkel humor. Ja. Ja. Det mer vi kan si, altså, jeg kan si at kort da, uten å spoil for mye, så handler det om en helt som heter Saitama, ikke sant? Han ser veldig rar ut. Det er kanskje, det er viktig for ham at det var humor, ikke sant? Du nevnte det. Jo, mye humor i ja. Program og... Det er ikke så den mest utidlige superhelten, da. Så han tar lett på livet, sånn som meg. Ja, han tar lett på livet, sånn som oss. Og han skal da rett og slett redde verden, kan man si, fra monster og sånt. Han må jo passe på ikke jeg spoiler, da. Ja, nei, men det er på en måte, hva skal jeg si, det er liksom beskrivelsen av serien, da. Det handler om... Som alle helter så bekjemper han bad guys, da. Ja, han bekjemper onde krefter, og... Ja, og rett fra starten av så skjer det mye, og... Jeg synes jeg vil begynne med å trekke frem animasjonen i One Punch Man, for det er veldig masse bra animasjon, synes jeg. Livlige farger. Ja, livlige farger. de ser jo kul ut da, bortsett fra hovedet. Man får sett det fra stort perspektiv og fra små scener, så jeg mangler det ikke på noe. Og så er det en del kule sånne sidekarakterer. Altså, jeg er i hvert fall en av de som etter hvert blir venn med Saitama. Han synes jeg er ganske stilig, han ene. Kanskje du husker hvem jeg tenker på? Ja, ja, det husker jeg han. Mr. Good Guy. Ja. Nei, altså, han kommer inn som et litt mer alvorlig tilskudd da, til serien, så det ikke blir den der helt carefree holdningen, men noen som tar litt mer... setter litt mer alvorspreg til serien, da. Ja, for det er sant at... Det som er litt originalt med denne serien, det er jo det som er at hovedkarakteren, han er veldig sånn carefree. Altså, han bryr seg ikke i det hele tatt, nesten. Han er hovedkarakteren vår Saitama. Han er virkelig... Han skiller seg ut, altså, som helt. Ja, skiller seg ut. Ja. Han gjør ikke det for å... litt sånn spoiler-advarsel, men... Han gjør ikke det for å være en sånn... en ordinær superhelt, da. Han ønsker bare statusen helt, så han bryr seg egentlig ikke om noen av de han redder, eller... Ja. Ja, helt enig. Og videre i serien så skjer det jo mye action, det er mye... Ja, det er mye slossing da, for å si det sånn, og det er masse som skjer sånn sett. Og ja, den er bare på 12 episoder, så det hele er fort over. Ja, man blir kastet litt fort inn i selve handlingen, så man... Ja. Jeg ønsker jeg slett litt med å holde med i begynnelsen på hvor er vi igjen i verden, hvor er utviklingen, men... Ja, for det kan man si, en sånn liten, ikke akkurat kritikk, men en sånn liten, et lite forbedringspotensial kanskje, hvis det er noe som sesong 2 skjer med, at de trenger ikke å gå så fort fram. Sesong 1 var jo... Men på den andre siden, så leste jeg litt mangaen før jeg så animen, og da... Gikk jo enda fortere fortsatt da, følte jeg. Okay. Så jeg føler det er litt lettere inngang på anime-versjonen enn manga, men man blir jo hoppet inn fra det ene til det andre da. Og det tar litt tid før man helt forstår bakgrunnshistorien her da. Og så kan man jo si med en gang at denne serien her, den har en av de kuleste sånne intro-sangene som vi har laget på lenge. Du husker kanskje den? Husker du, så er det ikke sangen faktisk. Nei, ok. Men det kan jeg si til alle sammen som gjør at... One Punch Man sin åpningssang, den er rå, den er stillig. Så det hjelper på. Når du skal sette på en ny episode, så begynner du med et fengende brak. Ja. Ja, men jeg liker ofte det. Når jeg er anime generelt, så synes jeg det er ofte her veldig bra intro-musikk, da. Så jeg er stort sett fornøyd med det. Ja. Catcher slår seg litt innpå her, og man får litt sånn her, oi, her skjer det kule ting. Ja.
musikken det hjelper jo på for å bygge opp stemningen til serien da. Også sånn ellers i serien så det jo jeg vil helt jeg kan ikke si at jeg husker at serien hadde sånn minneverdig bra sånn soundtrack-musikk i bakgrunnen, men det var kanskje... Nei, jeg tenkte på også intro. Og, ja. Jo, jeg har jo tenkt på det, men nå bare tenkte jeg sånn generelt da, på serien, bortsett fra den introen da, kan du si. At musikken ellers var sånn midt på treet, kanskje. Ja. Og så vil du si noe mer på det? Gå videre til... musikken og musikk, så... Nei, det er ikke så mye mer å si om musikken, egentlig. Vi kan si litt mer om selve... Jeg vil snakke litt om artstilen, ikke? Altså måten de er tegnet på. Fordi vi sa jo det, eller jeg sa jo det da, at jeg synes de ser kule ut. Er du enig? Synes du de ja, det ser... Ja, de er kule figurer og... Ja? Ja. Bra. Så, de ser normale ut, flere av de, og noen har litt mer sånn der frika stil, altså det... ja, spesielt hovedkarteren. Han er kanskje på en humoristisk måte litt rar, ja. Nei, ellers litt selve handlingen. Synes du det en spennende handling i One Punch Man? Eller? Man jo ganske klar på at som i alle serier så det jo good guys som vinner da, stort sett. Så, ja. Man føler at her det en enkel ting blir bekjempet på en enkel måte. Ja. Men det ligger jo litt i navnet da. Ja, det gjør for så vidt det. Så der har dere den. Det bygger seg opp etter hvert som flere karakterer kommer inn, og at det ikke kun er hovedpersonen som er i fokus, men at de andre karakterene også er med i bildet da. Ja, jeg er enig. Og så er det jo en ganske kort serie, så det er jo litt begrenset hvor stor handling de kan lage da, ut av 4 timer. Nei, jeg vet ikke om det er så mye mer vi kan si egentlig. Som sagt, en veldig kul serie. Den er jo blitt ganske populær, denne serien. Den er blitt ganske populær, og ja. Sånn som historien fortsetter i mangaen, så kommer det bare til å bli mer og mer episk, og ja. Her må man bare følge godt med og krible til spenningen da. Ja, det var bra du sa, for jeg gleder meg til sesong 2. Og til slutt så kan vi jo kanskje si litt... hva karakter vi ville gitt. Hvis du skulle gitt en karakter på den første sesongen, hva ville du gitt den da, tror du? Ville du gitt den? Nei, jeg har aldri vært noe god på karakterer, men nei, kan gå for en 7 da. Åja, 7 av 10 tenker du da, eller? Ja, i og med at første sesongen, og at når ja, jeg vet hva jeg kan glede meg til, så blir det bare enda bedre da. Ja. Jeg går veldig liten, terningkast 5, kanskje 8 av 10 på IMDb eller noe sånt. Og så kan vi anbefale serien for folk som liker action, selvfølgelig. Folk som liker humor, ikke sant? Ja, komedie er viktig, det er det som er hovedfokuset her. Vi kan anbefale den for folk som liker bra animasjon. Jeg synes det er mange, som sagt, kule slåssscener. Noe mer du vil anbefale med serien før vi avslutter? Nei, bare løp og se. Løp og se, da avslutter vi der. Ja, det ble en grei episode.